Jeg har kanskje ikke forklart hva vi gjør akkurat nå, men vi har dratt på overraskelsesbesøk til mormor og morfar. Så det bestemte vi i går. Så nå vi inne I leiligheten. Vi gikk den andre veien og slo koden, så de vet at vi kommer. Men jeg tror ikke den helt har skjønt at vi skal komme, faktisk. Så vi I Sandnes, jeg og min søster. Hun overtalte meg I går. Så nå skal vi... I morgen skal vi feire bursdagen til mormor. De andre, mine tanter og onkler, vet ingenting. Så det her blir artig. Så vi må ut og kjøpe presang og sånt til morgen. Hvorfor tok vi ikke heisen? Så vi snakkes senere. Klokka 8:30, og jeg tenkte å gå bort til mormor og morfar og spise litt frokost. De rette har lyst til å sove litt lenger. Så jeg tenkte å gå bort dit. Vi klarer å se. Dagen har vært vellykka for det meste. Vi har fått kjøpt bursdaggave, og så har vi kjøpt oss nye klær. Det litt... Jeg synes det artigere å handle I Sandnes, selv om det samme butikker og samme utvalg og alt sånt, men du føler på en måte at det noe nytt. Selv om du har samme butikker på Hamar, liksom. Men du har for eksempel ikke sportsatletter som jeg veldig glad I, da. Så vi handlet meg 2 nye gensere. Noen sokker. Det veldig jeg handlet. Og så har vi gått rundt I gata. I Gardo, som sier her sånn på denne kanten av landet. Og så... har vi kikket I forskjellige butikker, og så feiret mormor med, som har bursdag på, det mandag? Ja. Ja, på mandag. Så vi hadde smørbrød og kake og is og brus I kveld, og gode samtaler. Så alt I alt en vellykka helg så langt. I morgen skal vi vaske her sånn. Og bade, og så skal vi spise frokost, og så skal vi dra til flyplassen, tar vi flyet. God morgen. Nå klokka litt over 8. Og det kvart over 8, tror jeg. Og vi har vasket ut, så nå jeg på vei med søppel. Så vi skal dra om 45 minutter, cirka, til Sola flyplass. Så nå skal vi møse på det. Opp igjen og spise frokost. Og så blir vi plukket opp av vår kjære kusine. Og så turer de hjemover. Skal vi se hvor resten får være.